Stabæk går opp i ledelsen 1-0. Skåring av spiller nummer 18, Mathias Kuper Seip. Tid 46 minutter. Stabæk går opp i ledelsen 2-0. Skåring ved spiller nummer 14, Oskar Johannes Løken. Tid 88 minutter. Med det var kampen ferdigspilt, og Stabæk har slått HamKam 2-0. Vi vil takke spillere, dommere, publikum og lagledere for kampen, og ønsker dere hjertelig velkommen tilbake på neste hjemmekamp. Vi ses!